Herfra Tjuvholmen i Oslo har jeg turnert kysten rundt fra Stokmarknes til Halden med foredraget Russisk rabalder det siste året. Dette et 2 timers talkshow som jeg har basert på Anton Tjekhovs teaterprinsipp Smil gjennom tårer etter samlet 20 års til Moskva. Foredraget delt i 4. Det begynner med en gjennomgang av 1000 års norsk russisk historie. Så skal vi se på den russiske manns selvbilde. I den klassiske russiske litteraturkritikken ble han nemlig kalt for det overflødige mennesket, den svake mann i den store epoken på 1800-tallet, da russerne fjetret verden med sin litteratur. Så vi ser på ledernes selvbilder de siste 40 år, og når vi først har vært kritiske til den russiske mann, så har vi en tredje bolk. Der ser vi på humoren som er mannsdominert i Russland, før vi begynner på det som er tårene, nemlig overgrepene mot kulturelitens fremste personligheter i sovjettiden, før vi igjen trekker frem både litt smil og hårreisende historier, i det vi avslutningsvis ser på Putin Trump, som truer med å fortsatt bli en thriller i internasjonal politikk, som en del av russisk rabalder.